sendte sonsun, Herren Jesus. God sendte son Herren Jesus til ångarna. Vi kärleksång, han gav sitt liv till och med att frälsa och buslig äldre kunde lösa mig att svårt. Min Jesus lever och du skall leva. Min Jesus lever, tryggor tryggor och han vill med laga. Mitt liv värst att leva tror han älskar mig. Nu kött ein dag i heima och söka skall min frälsare och för en stund ta möta honom och tacka för det han lär och Golgata. Min Jesus lever och vi skall leva. Min Jesus lever, tryggor tryggor och han vill med laga. Mitt liv värst att leva tror han älskar mig. Min Jesus lever och vi skall leva. Min Jesus lever, tryggor han vill med laga. Mitt liv värst att leva tror han älskar mig. God sete navn til høgt. God sete navn til høgt. Vet her feien lov som bæra. Tui du komst til lui mot
God kvöld og velkommen av møte som er strømt ur Ebenezer. Atlandet var hetta skulle være seneste møte av samfunnsstøvn. Men som vi vita så ble støvnen avlyst og det var årsaket av at korona som er i årsøkene og tog vi det strømt til i kvöld. Men jeg skal lese et vers som stender i 1. Johannes brevet, kapittel 1 og vers 3. Det som vi har sett og hørt, kunngjøre vi tykken vi, så eisne tid kunne ha samfunnet vi okkon, og samfunnet okkara vi feiren, og vi sånn hansara Jesus Kristus. Selv om vi i frastøve, så kunne vi ha samfunnet vi okkara feir og sånn hansara Jesus Kristus. Tog han, god, ikke avmarskar av tog og sted. Og vi kunne eisne kunngjøre evangeliet, gledebåskapen, så tid som ikke trykka Jesus kunne komme at kjenne Jesus. Og få samfunnet vi han. Og vi okkene alt som kjenner han som okkara personlige frelser. Vi skulle bia sammen. Feier vi bia til tøyen og Jesu navn. Takk for måleikene at nå er ut vi evangelien og glede i bådskapen. Takk for at du elsker i heimen og gav sånn tøyen for okken. Vi ber for ødlån som sammen vi okken av neten. Vi ber at hun hele ante taler i jøkken til som vil tale og sunn. Vi ber at de som ikke kjenner Jesus kommer kjenne han som sin personlige frelsere og få samfunnet vi feiren til han livande god. Vi ber eisne fyrir taimon som gommel sjuk og taimon som har tunga byrar a bera. At hei kunne merskja tøyna omsorgan, kraft og nærveri i kvöld. Sikna okkon öll og i Jesus navne. Amen.
Og stedlun nåtar tøyma I drøynde henda drei I sa I æven leika I drøynde eusta der Og knæla manna mikva At voru tei ui nei God riste syrkin høvor Og tala jeg til tei Fær bort ei det kjenne Tøy mor Prøysar ikkje mer Fær bort ei det kjenne Fær og tent og gjara som du tante helt at døyen komen vær Ta skal standa røyn ein kristen Men vær best og løgn Han åkte tjøknum båtskina Men syrkin lei til mun Han sette meg til vinstro Og tala jeg til mun Fær bort ei det kjenne Fær fra mer alla tøy Fær bort ei det kjenne Fær og tent og gjara som du gavst ut løy Jeg sa her møyne kæro Jeg hørte tarra rød De var ød så fege At var te ta glød Og så jong kvøyt klævum Og høvur krun og bær Og lutla dator håkte og Vi ser fram bär Pappi Vid eit fylsja Vid völja Her ui midlun lei Pappi Vid enti elska Men du verur aldri nokkar pappi meg Da jeg atur vakna jeg fattlur djupan gråt Jeg åkte rundan meg Og bilsin kjørdes det Jeg sa her møyne kæro Ein treime heie trøm I sångar stokkin bakte meg Og nøye råpte ta Fægir av himle høa Oi nøye Hik til møyne der Beskåna Læt meg tæna Tæren til fera på Man senda mer Tæren til fera på Man
han senda mer. Ja, det en meira alvorlig sanger er snær, og jeg har vært så filter av snær bådskapen så jeg hørte, når jeg sa en film om Moses, og ta og god brukte han mannen til at utfrøya Israels folk ur Trelahalde og i Egyptalandet. Og så slår de meg så nok at sånn ta god uthelte plavenar i vår syndene som i landet noen vær. Og det var en øylig standor som her vær. Men det som slår meg allermest var utviron som Herren sjølvor setter seg fyrre at gjøre i noen lampe. Her stender i Mosebok, kapittel 12, og vers 21 til 23. Moses talar nu saman, alle tar eldste i Israel, og sier vi tar. Færre og fire tikkene av lamp, for hvert hushalt, og drepe påskalampe. Og tætje tikkene isops kostar, drepe tar i blåe i fætenon, og smyrje av treje i dorenon, og av boar dorastavnar, av blåenon i fætenon. Ontjon av tikkene færre ut dittnar i huset, søgnon fyrr enn morgenon etter. Toi Herron fer at ganga i jøgna lande og slåa Egyptar, og ta han ta skjær blåe av trænon i dorenon og bavon dorastøvnon skal han leipa dittnar og ikkje gjeva øyarne løyv at kom inn i hus tikkara og slåa tikko. Tikkar, hesson heimor og liv og bant nu, ta jeg lesa Guds år, så gengår sånn heimor eisene ein dome og imot. Og hette jo fyllt mer, som jeg sier i Anne, og tog ligger det djupt av hjertet jeg lota hette her, at Herren for at leta nekra breieskalor koma i sint heimsins. Men tog betor enda det ikke her, og har ein betur bådskap enn så at bera. Som i Egyptalandet visste god av og beit heimon å drepa et lamp. Ta Johannes døyparen kjemur til samtøy søyna, sier han, hygg lampgods som teker bort sintheimsins. Hetta sier han, ta han sa Jesus koma gangant. Lampgods, blåe, og i verleikan hon får ein domer fram fyrir cirka 2000 åren søya. Ein domer iver alla sint heimsins. Ta og domeren fall av lampgods som hekk av Golgata krosset. Og hva sa god ut av Golgata? God sa ta sama som i Egyptaland. Ta og suttje blåe. Herren sa blå Jesusar som rensar fra allar synd ut av Golgata kross. Myndalega trygg vi at og smyrja blåe
og i okra egna huset oppa dorastavnar og bjolkan tvørter ta jeg koma til trygg av Jesus Kristus som okra frelsare. Ta ser god blåve og løyper domsøyn fyrir hin einstaka som tror av Jesus. Nu sier kanskje onkur, skal man bæra tryggva av Jesus? Jeg vil sia i kvöld til tøyn som lortar og ser at kom vi med ut og Lukas 16 om du innskjer at gjera neka at rett at tryggva av Jesus Kristus som din frelser. Her det tøtje spedalskjør som råpa av Herran, og Herren grøyet her. Men her kommer ein attor, da han sa at han var grøttor, og han prøysa i gode vi herrar rødt, han fattla anlitt ut for foten hans herra, og takka i honom, og her som var samverje. Ta Jesus sier våret her, ikkje tutsi reinsar, hver hinne nutsi, fanns åndsjon og kom attor at jeg var gode dårligt og tan heson fremmande. Hør nu hva Jesus sier, ta til takkar honom for frelsena. Jesus sier, reis til og færast til, tryggtøyn hevor frelst til. Jeg vil si at jeg til som lortar. Til som kanskje helt det en for enkel lei at tryggva av Jesus og bli frelstor. Takka honom eisne for at han hevor frelst til. Må god var signa deg som lorta, og så skal jeg synja en sang og som leier ogen ut av Golgata ta og Jesus fikk domon fyrir tie og fyrir mye. A krossens grumma trä, a Golgata, mun Herre døye fyrir meg. Han lei og ropte hardt, der fullkjørte, gavan lyd sutt fyrir meg. Han bankar emlia av hjartans stig og bønar at sleppa inn. Vi sartum hjarta tålen bojar han at frelsa til ut lov og synd. Der tårna kundu över frelsarans av venner annan styra blod. Og en synd på en skam og dom og råmt og han Guds freie køyre her hans lov. Han bankar emlia av hjartans stig og bønar at sleppa inn. Vi sartum hjarta tålen bojar han at frelsa
sinn. Tanta syne kjemur han ein dag. Flyta teg heim ur system. Han løsen skruno okkon djeva skær. Ein vi sikning verur tær. Han bankar rengliga a hjartans stig og bønar at sleppa inn. I sartun hjarta tålen bojar han at frelsa til ditt liv og sinn. Ja, takk for Svein, takk for at du ville komme nå og være sammen med deg. Som langt nevnt, så samfunnsstanden avlyst for ærefer, og jeg vet ikke om at det hent for at man avlyst på enda måten, men det sier jeg synder om hvordan støven i fargen vet nå, og eisen kring hjemme noe stedene. Men jeg er glad for at jeg kunne hava ett första och sista möte så kunde jag säga det så läsnar i kväll. Och vana till att det som har sagt och sånt att det har varit signing. Det jag teacher ett litet hus för mig. Det här är ett hus som bad kunde göra i fritidsarbete i Ebenezer. Och fritidsarbete är ett av de tingene som eisen har lyst stilt eller lunch. Då man vill inte sauna folk och det här är ett hus som Andreas sonen nu gjort. Det ser så här ut. Lysande gamla förskon huset vi flätätje och till måla svart. Och det ser så kvitt i vintern. Det fitta. Det minner om några fjoltnäka. Och den här tojon vi sortar alltid och outbridging. Huxar att hon och Josh några vi och eller vi flyger av och till att se det outbridge och lunch och inte att ha fysiska kontakt. Ikke komma tatt og pæt folket. Det er vetur til sørste uigon några øyla sterska kjensler og langsel etter og kære, altså vera sama vi folket og tykker som har prøvet her kanskje at sitte avbyrt omkring ærastane enn ut tykker heime har ganske følt av særligande torført og tungt mot endan at være her. Tykker langast etter til idylliska. Alltså här som de folken är som gå i och här som familjen här som och känna och hemma. Jag vill inte pröva att vara avskåren från familjen och tammadan, men kanske omkritiken har prövat det. Jag kan förstilla mig att till sist eller torrförst. Bibeln tar sig faktiskt om en avbrytning som är något för mer allvarlig än han som och i det kunde uppleva i samband med farsorterna. Så Guds ord lärer oss det här att och öll i avskåren och avbyrt för Gud. Och i utanför hans rike och hans heim. Han som kältan till allt ljus, till allan hita och till allt det goda som och kunna märka och Jesu tillver och mera träat. Han som kältan till allt det. Honom har och bruk för att ha samfälla vi. Han har också bruk för det att ha samband med. Men Guds ord lärer oss det här att och har mist samband. Och det är utanför. Och läsa så läsnar i Efesierbrevet kapitel 2 och jag ska bara läsa en 2 verser så läsnar. Här ständer så läsnar minnest att tid till tojina stod utanför Kristus. Utestångt fra borgarratt i Israels, og lyfte sottmannen fremmand. Utan vån og utan god i heimen. Hatt det løser ikke.
Og dette her ikke en avbyrging som kommet av en farsott som vi kunne kjenne til I det, men hentan avbyrgingen og dette vanløse kommer inn I okra liv vekna syndena. Det feiler og til mistøk som jeg har gjort I livet nå. Guds ord sier at synden det som skiler og grunn for gode. Og alt det som vi kjenner djupa seg av vanløse og av langslig etter noe bedre, det et symptom. Det et symptom. At sjuke ei kjenner jo på at du skilt fra god. At du sakna henta fellesskapen som mennesker skapt til at njóta vi god. Og utanfor det. Avbyrt og utestångt. Og la oss ta første året minnest. Hette er en tydelig refleksjon, tykker. Eisen henta tøyen som er torrført for noe av åkon I okra landet, og eisen kring heimen. Hon kallar til refleksjon, minnest. La deg hoksa hetta her eisen, som hever vi til andalega gjerra. Avbyrgingsna og myskre som okker fer ut og ta okker ikkje langer heva samfell av god og ikkje kjenne han. Og her stendur det. Ta var en tøy hver okker var I utanfyr. Ta okker var I utestångt. Og ta okker var fremmand. Forstell det der? Var fremmander. At være utan vånleser og utan god I hessen heime. Utan å kjenne han, kjeldene til liv og til alle evige lukk. At være ute I myskrenon. Og kanskje bare få lov til å kje inn og suttja glemene fra heimen her som det godt og fjolt at være. Merkja troende, djupast I okra hjärta som langest etter til heime som god hever kallet til at være en pastor av, men okra utanfyr. Hatta være en tøy. Og så lasnar fri öll mennesker. Om okra vilja minnast det, reflektere I det, gåtega det, eller ikke. Om okra skikva til vik, så sier hette her det livet som okra hava livet nå, og man får som bærsbosser ur. Og det kjensler som kommer av glede og sorg, hatt alt tilfeldigheter som kommer av den omstånden som okra nå egnet for livet i. Det har ikke nekran djupere tøytning. Det peiker ikke ut hendan heimen og til livet som okra livet. Men korten det et ekko. Et glimt, et ljå fra en bedre heime. Her som kunne vite at ein som hever atle og kunnat være til, og som ikke samband. Så og reflekterer I ut av tøyene at jeg var utanfor Kristus, ikke kjente Jesus, var utanfor, fremmand og utanvån. Men så hendte det. Og det ikke noe som også finner på. Og det ikke tøy at nå har vi oppfunnet den djupa talerstjen, hvis man kan si det så. Nå vet jeg hva i koren til dette her. Og låse, men nå I Kristi Jesus tid som av og var langt bortor, komme nær vi blåe hansere. Prøv å lusse en for seg. Men nå I Kristi Jesus tid som av og var langt bortor, komme nær vi blåe Kristusar. Fyrre kapitlen her leser går en lyknande mynd og beskrivelse av til støvene som er gru ute I myskronen, fremmant, utanfyr. Og I vers 4, her stender et lyknande ord som vi leser her, og I vers 13, det men god. Men god. Her begynner det. Men god som ryker I myskon, han hever fyrir mikla kærlega sin skuld, som han elskar okkom vi, eisne ta I vidt våre deg, og I misbråden okkara, ta hever han gjørst okkom livande vi Kristus, og han eldre av fram, at nei ditt frest, og han har reist okkom opp vi Kristus, og sett okkom vi honom inn I hin himmelska heimen, og I Kristi Jesus. Fyrir at han og hinn kommande tøyen kunne vise, hvordan omedelig ryk nøye hans vi goske og måte okkom og I Kristi Jesus. Prøv å fornemme henne her kærlegan som kommer til kjenner, og gjøkken til som Jesus gjør det av krosset. God, han elskar jeg. God, han sa. God, han hei omsorgan. Mye noen enn våre hjelparleis, våre hans futjendar, våre ute I myskronen. Ta sa god. Ta elskar jeg god. Og ta vil det god neka, eisne vi okra løyve. Han vil det neka vidt her. Ta jo våre deg og I misbroden okkar. Ta jo det mist sambandet vi god. Ta det god gjer neka.
han sendte Jesus. Og dette her den mest grøybande søvan som kan fortelles i mittel mennesker, og i mittel noen ødel. Jesus, han elsker jeg ved og elsker jeg til. Han ønsker til å komme inn i hita. Han ønsker til å komme inn i ljøs. Han ønsker til å skal få samfunnet ved skaperen. Han ønsker at alle prikkene ut i livet skulle falle opp på plass. Og alt som ferdig ur li skal komme ui li atter. At han tosten som etter ljøse og verkerleika og fyrirgjøving, at du skal få hans løktan. Han gjør det okkur livande ved Kristus. Men nu det i Kristi Jesus tid som av og vår lagt borster kommer nær vi blå Kristusar. Hette min vittnesbord. Hette min oppleving. Hette det som okkur fortelja som i her. Nøkker fra, og vil de yngste at det var flere. Ja, da kunne de hilde møte som vanligt. Men okra vittnesbord den samme. Lagt bortre ute i myskenen, men God trakka inn. God sendte sin son at dodja for mine feiler, for mine mistøk. Og jeg finner løyve til å komme inn i hitan. Jeg finner løyve å komme inn i hitan. Tid som av og våre lagt bortre kommet nær vi blåe Kristusar. Og blåe Kristusar, det det som rann av krossen. Hever du tro av hentan Jesus? Hever du oppleva å komme ur mørkenen og inn i ljøset? Hever du oppleva at komme heim? Hvis man kan si at det så leisende her. Og å lese vågjere i hesten her samme bråten noen. Vi honom, vi Jesus, hava vid bare parstar. Nå tåser han bare om jøtar og de som ikke jøtar. Vi honom hava vid og i einon anda etgångt til færen. Vi jo ikke langt fremmand og utlendigar. Nei, tid samborgarar hinna heilagra og husfolk Guds. Og hatt stort. Det så vegar som får løyve til å komme heim. Hattar det som også får løyve til å oppleve at jeg kommer å kjenne Jesus. Kjenner til han. Og innskjer som må gå for at avslutta og synge en sang eller tvær til endans, at du må få løyve til å kjenne Jesus. Ikke at langer at føle at jeg utanfyr. Ikke at jeg var mist sambandet. Men suttje at God elskar i til, at han sendte Jesus, at Jesus blå det som leier til inn og ljøse, som gjør til fyrtjøving, som knyter sammen at bandet ved God, for gjør til løyve til å kallast husfolk, og gjør til en bjersta framtøy og en vogn om det som fyrir at komme. Så Herren signet det som åker hava sunnje og bor i hendene her båskapen fram og i tale eisene, at du må trykva Jesus. Og du som kjenner Jesus, at du må kvile her. At og man får løyve til at kvile etter det her og sige, Herre, du elskar meg først. Du kom inn i mitt liv. Det var du som tog første stiget. Det var du som bjør meg inn i hitan og inn i gledene. Du verdt at lytte opp og at lovprysa. Som Herren signet ikke som jeg var lusta i kveld. Signet ikke heim. Og vi tjatikken øtlen i kommande tog. Og vi vil gjerne be en av bøna mot endene og fire landet og folket og fire øtlen som og enda her i kveld. Så lukk å be. Herre Jesus, og takk at her fire at feirhuset åpe. Og takk at her fire at hun gjørst det så lastner at alle ter kjenslor, alle ter tankar som dere kunne hava fra en gåen Battenheime, det lytla refleksjoner, lytla glimt, at du veldig stora heimen som du har gjort til reier til tutt folk. Herre, takk for at du bjør mennesken at komme. Takk for at du sier at alt gjørst, dittnar åpnar. Kom inn i hitan. Gjev gode løyve til at frelsa tunna sal. Herre, takk for at hatta ljøvar til noen enn i det, og be om Herre at du må få løyve til å gledes i hæsson, og som kjenner til, og Herre til som enn ikke kjenner til, og få løyve til å teke mot det, og være frelst. Herre, så bygger for folket og for landet, at du gjør et heim som teker avgjør, i hessa der, visdom fra det til å gjøre det som rett og godt for folk. Takk for det som
hava kuttje og brukt några timmar til at styra og at gjøre sitt arbeid vel, så at åker så trygt som mulig kunne hava okra daglig det. Og be for kommande døven Herre at hentene her fortsatt om man forteker seg, at livet kan bli normalt atter. Ta vi tog brøyting, Herre, at og få livet til at minnast at du er en god som griper inn i menneskelivet. Og jeg takker deg for Jesus og for krossdeien. Og jeg takker deg for at han som tror han skal være frelstor, skal være frelst. Og Herre, vil du signe henne bådskap, vil du signe land og folk, alt de som har lusta og kære til bygrom og Jesu navn. Amen. Vi får nå mot enda noen av Sintja en sang atrat som er dialekt hun har byrre av meg Jesus byr. Og vi standa her i kveld til at vi nekka særligt eller nekka betre enn nøkker ånder, men vi trykker av Jesus og vi ønsker at tid som ikke trykker skulle komme til trykk. Hvis okra liv her av hjørne var livet til vi døde, eller Jesus kom etter, så vet vi at vi lever evigt hjemme til god. Og til en velsikna og godvisse at heva. Og hvis en sangren sier det så godt, legg tunna byrre av meg, Jesus byr. Jeg skal til leie og hjelpe, han sier. Mengan er hørte til løsel år, og er det ikke så at vi hører det nesten daglige, i hvert fall hver sunnudag hvis vi ikke, så hører vi et år. Og så sier han her, og jeg ber, Herre Jesus, kom ved til å mer, jeg vil kvile til deg. Det er så velsikna at kvile til Jesus. Så la dere nå at enda synge han, legg tunna byrre av meg, Jesus byr.
Jesus, jeg